I del tre av denne presentasjonen av case studier skal jeg presentere en case studie som tilfeldigvis er fra min egen avhandling, som heter The African Storybook and Teacher Identity. Det er ikke en del av titlen, men det er en case study fra Uganda som så handler om The African Storybook og læreridentitet. The African Storybook, africanstorybook.org, er en nettside med fortellinger på engelsk og over 100 afrikanske språk, som du da kan lese og laste ned, og man kan også skrive, laste opp fortellinger, og oversette, ikke minst, som er en ganske sentral del. Så det er liksom grunnlaget for denne studien. Her er en fortelling, faktisk min favorittfortelling, veldig kort og grei. The Hungry Crocodile. Så de ser jo ikke sånn ut, men nå har jeg bare sett sammen fire bilder for å liksom, få litt inntrykk. Dette er på det laveste nivået. Mange av fortellingene er en del lenger. Min forskning er altså på, egentlig på lærere og deres bruk av disse fortellingene, ikke på selve nettsida som sådan. Det var den de brukte for å formidle fortellinger og for å undervise. Både på engelsk og på det lokale språket Lugbara. Her er det, ser du, eller noen av skoleklassene. Da. Det er egentlig to, det ser en dame som står i døra, det er to klasserom. Dette var en... skal jeg si for noe? En ikke noe dårlig skole etter ugandisk standard, en av de litt bedre, i hvert fall de bedre offentlige skolene i byen, kanskje. Det var definitivt skoler som var adskillig dårligere stand enn dette her. I det nedre bildet her så ser du så ser dere lærere som de håper så øver egentlig, de prøver ut å vise fortellinger. De har, så at de har en sånn der, lærrette er bare et laken. Etter hvert så fikk de et oppåsett ordentlig lærrette, altså som de kunne flytte på. Men det funket ganske greit med laken også, faktisk. Og så her har du en datamaskin, bruker en datamaskin, da har du tilfelligvis to stykker. Og her nede her sånn, så har du en sånn liten, knøttliten sånn håndholdt projektor. Stor som en hånd omtrent, som funker ganske bra faktisk på å provisere fortellingen her, ikke sant? Så har du tekst og bilder, alle fortellingene har tekst og bilder. Og lærerne hadde ikke brukt datamaskin før, og ikke mobil, i hvert fall ikke smart, de hadde brukt sånn feature phone, så det heter på engelsk, altså gamle Nokia-telefoner type, men ikke smarttelefoner, så de hadde ikke vært på nett, og kunne ikke bruke mus, og alt var nytt for dem egentlig. Så mye å lære. Også fortellinger, altså de hadde jo litt begrenset bruk av bøker generelt og den type ting, så det var, altså fortellinger var de jo kjent med, men å bruke det på den måten i undervisningen var ikke noe de var så veldig vant med akkurat. Forskningsspørsmålene mine var disse her. Jeg tror ikke jeg skal gå i for mye detaljer, for dette blir litt sånn teknisk å snakke om læreridentitet og sånn, men... jeg er i hvert fall opptatt av lærerne og den, altså wider educational practices, altså liksom se det i en større sammenheng, og læreres investering, altså hvordan de på en måte, at de blir involvert og lar seg, hva skal jeg si, måtte motivere og bli bro, tar opp dette her da. Som sagt, litt teknisk å ta på ut av sammenheng på stående fot, men bare for å kan liksom ikke snakke om forskning uten å snakke om som forskningsspørsmålene. Men fokuset her er jo som sagt case-studier og ikke sant, forskningdesign og den type ting. Dette her dette var jo et feltarbeid for en doktorgrad, ikke sant? Så dette her fant sted i Uganda, i Nord-Uganda på grensen til både Sør-Sudan og Kongo. Så det var tidligere konfliktområde. Selv om det har vært veldig stille og fredelig nå, så er det mye konflikt i naboområdene faktisk. Med flyktninger som kommer inn til Uganda. Så det var der i 6 måneder. Og det var i hovedsak en barneskole, den som dere så bildet av, og noen av lærerne.
Som heter Arua Hill Primary School. Det kalles altså fokus case, fokus casus. Og det var på en måte hovedfokuset var på den skolen. Men det var også to andre barneskoler som var invitert til å ta del i denne studien her, og to biblioteker. De bibliotekene ble litt sånn Vel, det funka ikke så veldig bra, for å si det litt kort. Men fikk ikke så mye ut av det. Men skolene var i hvert fall ganske sentrale. Og spesielt den ene skolen som var hovedfokuset. Sånn multiple case design, ikke sant. Og grunnen til at jeg valgte den skolen her, var ganske strategisk valg. Fordi African Storybook var Det starta omtrent bokstavelig da jeg landa i Uganda. Eller begynte akkurat da. Dette var altså Denne skolen var en av ca. 10 sånne pilot sites, altså på en måte pilot steder, altså ikke bare skoler og andre institusjoner, da, pilotinstitusjoner kan man kanskje si. Det var noen biblioteker, lærerhøyskole og en slags barnehageaktig, eller hva man kan kalle det på norsk. Det er tilsvarende barnehage. Og litt forskjellige institusjoner, men dette er i hvert fall institusjonene som starta det opp. Og dette var et nytt prosjekt, ikke sant? Det å prøve ut digitale bøker. Altså, det var mye nytt med det, på en måte. Og dette var en mulighet til å studere dette her nærmere, ikke sant? Så det var en unik case, ikke sant? Det var spesielt. Og det var jo også gjennom personlige kontakter. Altså, det var jo Jeg kom i kontakt med litt halvlang historie, men jeg ble delvis kjent med de som sto bak African Storybook, og delvis ja, det var egentlig flere kontaktflater som gjorde at jeg hadde koblinger til den, ikke, eller indirekte, da, altså via andre personer, som gjorde at det også gjorde et naturlig valg. Ikke sant? Det var ikke sånn helt vilkårlig, og det er det sjelden. Man har som regel en eller annen, ikke sant? Det er ikke sånn at du bare slår opp telefonkatalogen og ringer noen. Det forekommer vel, men det er sjelden case studies blir gjennomført sånn. Det forekommer, men det er ofte er det velger man av en eller annen grunn, ikke sant. Når det gjelder datainnsamling, så var det mye litt sånn typisk etnografiske metoder med mye tilstedeværelse, mye observasjon. Altså 6 måneder er jo ja, ganske lenge. Etnografiske studier er faktisk ofte både 1 og 2 år. Jeg tror antropologi er nesten standard. At man i hvert fall i gamle dager så var det dro man gjerne til en eller annen fjerntliggende stamme i 1 år eller 2 år. Holdt uten noe kontakt omtrent. Men dette her var jo litt mer begrensa. Men det var i hvert fall ganske omfattende altså observasjon gjennom deltakelse. At jeg liksom var til stede i klasserom og så videre. Men også intervjuer med lærere, og også fokusgruppeintervjuer. Det var vel, jeg vil kanskje si, Dette var nok det mest sentrale datamaterialet. Men jeg hadde også spørreskjemaer, altså kvalitative spørreskjemaer hvor de kunne skrive litt om bakgrunnen og litt forskjellige ting. Så på eksamener ja, prøver og den type ting, ikke sant. Læreplanen lite grann, lærernes planleggingsdokumenter igjen lite grann. Ikke noe sånn omfattende analyser, men det bidro. Jeg forsøkte å få læreren til å skrive en dagbok, eller på en måte notere. Dagbok blir nesten litt feil, egentlig, men notatlogg eller noe sånt blir kanskje litt bedre oversettelse. Men det funka egentlig ikke i det hele tatt. Jeg tror jeg fikk et par setninger, men det var bare ja, nei, det funka ikke. Men jeg prøvde. Og så var det observasjonsskjema som jeg også utvikla, som var et kvantitativt verktøy for å se hvor mye som ble lest, eller mye tekst, da, egentlig. Altså, ja, lest, da, hvis du kan si at når man viser en setning, så blir den lest, men i klasserommet. Så det var datagrunnlaget her. Det som var fokuset på studien og analyseenheten, unit of analysis, var lærerne. Og fokuserte seg både på hva de gjorde, hva jeg så at de gjorde, og hva de fortalte. Altså, ikke sant, observasjoner og intervjuer. Som var også litt interessant, for det var ikke noe motsetning som så der, men det ga litt forskjellig informasjon.
Og fordi jeg hadde vært der så lenge og skjønte hvordan ting gikk, så fikk jeg se ting. De utfylte hverandre ganske godt. For da får man litt perspektiv på hvor ofte ting skjer, og ting som er vanskelig å helt slå fast i et intervju. Ikke sant? Hvor ofte gjør man noe? Ja, av og til. Ikke sant? Hva betyr det egentlig? Så det var godt men også, ikke sant, hvordan de tenker om ting. Det kan ikke jeg observere. Jeg kan ikke observere hvorfor de velger å gjøre noe, eller hvordan de tenker om hvordan de tolker læreplanen, for eksempel, ikke sant? Hva sier læreplanen om lesing? Altså, det er et interessant aspekt, det, men det er umulig å egentlig få gjennom utenom å intervjue dem. Så det var viktig. Men jeg var også opptatt av rammene, forutsetningene for det, altså undervisningen, da, som var liksom mye av fokuset. Hvordan lærerne jobba og så videre. Derunder skoleledelse altså inspeksjoner, som var på en måte fra kommunalt, eller liksom skolekontoret, som var en ganske seriøs greie der nede. Ja, ikke sant, eksamener, som også var en ganske heftig greie på barneskolen. Og andre forhold. Og språkpolicy var altså en sånn kompliserte greier. Og veldig mange av disse tingene her som er bare helt fremmed på norsk skole. Det er veldig forskjellig. Ja. Så det var også en del av det, ikke sant? Altså disse rammene som lærerne jobber under. Fordi det var på en måte litt sånn indirekte, og det er ting man kan trekke inn for å forstå. For å forstå hva som skjedde der, da, og få ja, ganske, ganske sentralt, faktisk. Jeg brukte det en del i diskusjonen og analysen. Men mens elevenes læring og håper å si, elevene som ikke sant, det var ikke noe jeg så på direkte. Man kunne kanskje for eksempel sett på prøver. Ikke sant, er de flinkere til å lese etter et halvt år? Den type ting. Eller om det utvikler seg, eller den type ting. Men det var jeg ikke opptatt av. Jeg valgte det bort av flere grunner. Altså, ja, vi kan gå inn på det nå, egentlig. Men blant annet fordi det var ikke en type eller, altså denne African Storybook var ikke en type intervensjon hvor du på en måte kan forvente noen sånn veldig store endringer i og at de skulle lese så mye mer. Og jeg var mer opptatt av liksom prosessen. Og ikke sant, dette var en tidlig fase. Altså det kunne man kanskje komme tilbake til senere. Kunne vært aktuelt. Ikke sant, dette her var en tidlig fase. Første gang lærerne bruker dette her, og du brukte mye tid på å komme inn i det osv. Men igjen, hvis jeg skulle gå tilbake, så eller la oss si de hadde brukt en periode, og så kunne det vært interessant å kanskje fokusere mer på det. Hva er læringsutbytte? Hva er altså andre forhold? Men det valgte jeg bort. Det var også fordi jeg ville vært vanskelig å snakke med elevene. De hadde snakka lite engelsk osv. Men det, så det valgte jeg bort. Det var greit. Det var ok, fokus er på lærerne. Og det var i grunnen det jeg hadde.